Ja, de skulle være vekk I 3 uker, så løgnaten, han lurte jo på hvordan det gikk med disse, og så lurte han på om han hadde husket at soldatene skulle ha klesskift. Så midt I øvelsen, så tok han kontakten med troppsjefen, som sier, du må sørge for klesskift. Og så samlet han troppsjefen troppen og sier, vi skal skifte klær. Andersen, du skifter med Svensen. Svensen, du skifter med Hansen. Men du vet, vi kan jo ikke skifte på skittne klær. Og sånn det med Gud. Og vi kan ikke gå inn I andres. Vi må ta imot Jesus selv. Så talte Arne så fantastisk flott om dette her at, jeg vil si det sånn, vi hjelpeløst avhengige av Guds nåde. Det jo det helliggjørelsen skal vise oss. Jeg sikkert hans minste disippel. Her snubla meg fram på hans vei. Men jeg merker hans kjærlige omsorg. Og hans nåde som omslutter meg. Jeg sikkert hans minste disippel. Her jeg snubler meg fram på hans vei, men jeg merker hans kjærlige omsorg, og hans nåde som omslutter meg. Helt uverdig står jeg I hans nærhet, mine hender flekket, skam, men han løfter meg opp full av godhet, og jeg lovpriser Guds offerland, for han har gitt meg det levende vannet, han har renset og tilgitt min sjel, mine synd, min brist og min halvhet, rettet han opp og gjorde meg hel. Så kan jeg, som leirekarets svakhet, kjenner på mine brister og feil, likevel med frimodighet tjene min Herre og heise hans seil, et seil som av himmelske vinder bringer tro og nytt håp til enhver som vil åpne sitt hjerte for Jesus, I tro på at han har dem kjær. Og han har gitt meg det levende vannet, han har renset og tilgitt min sjel, mine synder, min brist, rettet han opp og gjorde meg hel. Ja, han har gitt meg det levende vannet, han har renset og tilgitt min sjel, mine synder, min brist og min halvhet, rettet han opp og gjorde meg. Thank you.